Jeg skal snakke litt om Ptil sin oppfølging av rammebetingelser. Rammebetingelser er et av Ptil sine prioriterte områder i 2021. For vi ser jo at rammebetingelser strammes inn, og vi er bekymret for at den innstrammingen vi ser kan få negative konsekvenser for HMS. Men rammebetingelser for Ptil er ikke et nytt tema, så jeg skal snakke litt om historien til temaet og hvordan vi har fulgt det opp gjennom tidene, helt siden 2007, når vi satte risikoutsatte grupper på dagsorden. Det var da vi for alvor begynte å snakke om rammebetingelser og trakk det fram som et viktig tema for oss å følge opp. I 2009, når vi hadde holdt på med det en stund med risikoutsatte grupper fra 2007, så fikk vi inn SINTEF til å lage en definisjon for oss, og gjorde en del forskning og litteraturstudier også på dette temaet. Og de definerte det som forhold som påvirker de praktiske muligheter en organisasjon, organisasjonsenhet, gruppe eller individ har til å holde stor ulykke og arbeidsmiljørisiko under kontroll. Dette er en stor og vid definisjon, og det ligger jo i den at rammebetingelser har en indirekte betydning for helsemiljø og sikkerhet. Det er forhold som påvirker risiko og risikostyring indirekte. Det gjør det jo også ganske sånn, det er utfordrende på mange måter for Ptil å følge opp dette temaet også, gitt denne indirekte sammenhengene som vi ser. For eksempel så er det vanskelig å bevise at for lav bemanning for eksempel får direkte konsekvenser for helse og sikkerhet, eller helserisiko og stor ulykkerisiko. Men vi vet gjennom vårt fag og gjennom ting vi ser i tilsyn og observasjoner vi gjør i tilsyn, at det er sånne sammenhenger, men de er indirekte og sammensatte. I petroleumsvirksomheten så er det jo i stor grad operatørselskapene som utformer rammebetingelser, som får konsekvenser for entreprenørene. Og viktige rammebetingelser som vi ser, de legges i kontrakt. For eksempel så definerer kontraktene ofte hva kapasitet og handlingsrom entreprenørene har. Der legges premisser for hvordan arbeidet organiseres, og hvordan arbeidet organiseres på tvers av ulike leverandører, med fordeling av roller og ansvar. Bemanningsnivået fastsettes også ofte gjennom kontrakt. Kompensasjonsformat er også ofte definert i kontrakt. For eksempel så vet vi det har betydning om en jobber på fastpris eller enhetspris, om en jobber på timepris. Og vi ser også en retning nå i at en jobber mer etter sånn, ytelsesbaserte kompensasjonsformat, der en får mer betalt, dess fortere en jobber, for eksempel. KPI-er fastsettes i kontrakt med hva en måles på, og tilhørende bonuser til det. Og vi vet også at det har veldig stor betydning for hva en måles på, har betydning for hva en gjør, og hvordan resultatet for HMS også blir. Så hvorfor interesserer vi oss spesielt for rammebetingelser som legges i kontrakt? Jeg var jo inne på det nå, men vi har jo en veldig høy leverandørandel i petroleumsvirksomheten. Og kontrakter legger derfor rammer for mer enn 70% av arbeidet som foregår i vår næring. Det er også, vet vi, mye risikofylt arbeid som utføres av entreprenører. Og det er erfaring vi har fra oppfølging av risikoutsatte grupper, der vi ser at entreprenørgrupper har høy arbeidsmiljøbelastning, samtidig som de har av og til en mangelfull oppfølging. Så det er viktig å se hva rammer de har for å kunne styre arbeidsmiljø og sikkerhet på en god måte. Vi har noen utviklingstrekk i næringen også, hvor vi ser tilstramminger og rammebetingelser og økt press på kostnader. Vi ser også at det er en overføring av økonomisk risiko og ansvar til entreprenør, og som jeg var inne på, det er også økt bruk av ytelsesbasert betaling. Vi ser også at det er krav i kontrakt, og at de i noen tilfeller kan overlappe og på et vis utkonkurrere krav i regelverket. For eksempel gjennom at det skapes uheldige insentiver for entreprenørene. Og kontrakter i kombinasjon med kontraktsoppfølging er et kraftfullt verktøy.
Og det viktig at det brukes på en måte som kan bidra til et høyt HMS-nivå. Og vi vet jo at konkurransesituasjonen i næringen kan bidra til at entreprenørene strekker seg veldig langt, og kanskje av og til for langt, for å få eller bevare kontrakter. Så litt tilbake i tid. Jeg skal ta oss helt tilbake til 2007, for når jeg begynte med å lage dette foredraget, så tenkte jeg at jeg hadde lyst til å gå litt tilbake og, tenke, og se på hvordan, hva var det som gjorde at vi kom på sporet av dette temaet rammebetingelser, og hvordan vi fulgte det opp senere. Og risikosatte grupper, eller RUG, som jeg kaller det, var en hovedprioritering for PTIL fra 2007 og i ganske mange år videre. Og grunnen til at vi fulgte det opp over så lang tid, var for det første at det ble sett på som veldig viktig fra entreprenørene, særlig entreprenørene selv. Altså, de følte at de ble sett på en ny måte, og at risikoforhold knyttet til deres aktiviteter ble synliggjort. Målet for PTILs satsing i 2007-2009 var at PTIL skulle bidra til reduksjon av risiko for skade og sykdom for særlig risikoutsatte grupper, ved å følge opp at de utviklet et helhetlig bilde av risiko for sykdom og skade. Dette var også ganske nytt i den tiden at den så på helheten av risiko forhold på gruppenivå. Og så, når som nummer to, da, så sa vi at vi skal bidra til å klargjøre sammenhenger mellom rammebetingelser og risiko. Og vi skal følge opp at aktørene i fellesskap utvikler rammebetingelser som bidrar til å sikre et høyt HMS-nivå for alle grupper. Så det var egentlig første gangen vi snakket om rammebetingelser så direkte. Og vi fikk noen reaksjoner også den gang da. Noen spurte, skal PTIL ha med kontrakter å gjøre nå? Hva er dette for noe? Dette er dette egentlig innenfor PTIL sitt ansvarsområde? Så vi gikk noen runder for å forklare at vi har noe med rammebetingelser og kontrakter i den grad de får HMS-konsekvenser. Da er det midt på vårt bord, for å si det sånn. Og etter hvert nå, så tenker jeg i dag, så er det ganske stor forståelse i næringen for at rammebetingelser og HMS-konsekvenser av kontrakter er noe PTIL i høyeste grad har noe med. Den gang da, i 2007 så gjorde vi noen store tilsynsaktiviteter, som i stor grad bestod av at vi fikk egen rapportering fra operatør og med leverandører i kontrakt, hvor de sammen gikk igjennom risiko og risikooppfølging for noen valgte grupper. Og i den oppfølgingen der så gjorde vi noen observasjoner. Det vi så var at operatørgruppene på mange måter kom heldigere ut enn entreprenørgrupper på i forhold til elementene i styringsløyfen. Altså, kartlegging av eksponering og risikovurdering var bedre hos operatørgrupper enn entreprenørgrupper. Kunnskap om risiko var bedre hos operatørgrupper enn entreprenørgrupper. Fagressurser var mer tilgjengelig for operatørgruppene. Medisinsk overvåking og helseoppfølging var også bedre for operatørgruppene enn entreprenørgruppene. Og tiltak kom også operatørgruppene bedre ut. Dette sto i en litt sånn grell kontrast egentlig, til faktisk eksponering. For det vi så, at det var de gruppene som hadde mest risiko, altså mest eksponering for ulike risikoforhold, de ble fulgt dårligst opp. Nå tror vi, jeg har stilt spørsmål, hvordan ser dette bildet ut i dag, 12 år senere. Og jeg tror det ser mye bedre ut. For det vi ser nå i tilsyn er at mange entreprenørselskap eller leverandører har gjort et stort løft når det gjelder oppfølging av egne grupper fra den gang i 2007-2009. Men samtidig så ser vi at det er forskjell. Og samtidig så ser vi at det er i mange tilfeller entreprenørgrupper som følges for dårlig opp. Samtidig så de mest eksponerte. Et eksempel er en overflatebehandler som har ulike risikoforhold i sitt arbeidsmiljø. Jeg skal ikke gå gjennom alle de, men dere ser de. Altså kjemisk eksponering, de har støv, de har kuttskader, de har fallende gjenstander, og ikke minst altså eksponering for kjemikalier, ulike typer kjemikalier.
Så har vi jo så stilte vi oss spørsmålet da den gang i 2009. Altså hva er det som gjør at du har denne type gruppe, altså overflatebehandlere, så har den type ganske stor risiko knyttet til sitt arbeid, samtidig som de ble fulgt dårligere opp. Hva er det med rammebetingelsene som gjør at dette skjer? Og da begynte vi da å gå inn på altså, hvordan er det med tidspress? Hvordan er det med kontraktsforholdene? Hvordan er det ansettelsesforholdene for denne gruppen? Har de nomadebetingelser, altså det vil si at de jobber ikke fast på en innretning, de flytter rundt omkring? Hvordan er arbeidsorganiseringen, arbeidstidsordningene, ressurser til oppfølging for disse leverandørselskapene som har disse gruppene hos seg? Dette var spørsmålet vi stilte, og vi stilte spørsmålet hva betydning har det for både den faktiske eksponeringen og for hvordan risiko følges opp i disse selskapene. For det er jo ikke nødvendigvis sånn at at høy risiko forbundet med arbeidet nødvendigvis fører til at arbeidsmiljøet ikke er fullt forsvarlig. For det er fullt mulig å følge dette opp på en sånn måte at en er i henhold til krav i regelverket på dette. Men da må en også forstå hvordan rammebetingelsene kan påvirke hvordan disse gruppene følges opp. I vår oppfølging av dette så har vi stilt oss noen spørsmål, og vi har jo fulgt dette opp som sagt helt frem til i dag. Viktige spørsmål for oss det er hvordan operatør bidrar gjennom utfordring av rammebetingelser og oppfølging av entreprenør til at sikkerhets- og arbeidsmiljørisiko reduseres. Vi spør hvordan entreprenørene ivaretar sitt selvstendige ansvar for styring av sikkerhet og arbeidsmiljø. Vi spør om det gjørs vurderinger av forhold som påvirker risiko og risikostyring hos entreprenør indirekte. Altså hvor bevisst er en på rammebetingelsene og konsekvenser av de. Står ansvarsfordelingen mellom operatør og entreprenør i forhold til entreprenørenes mulighet og ressurser til å ivareta dette ansvaret? Og da ligger det jo i det, er det balanse mellom krav som stilles til entreprenør og ytelser fra operatør? Altså hvordan er samarbeidet mellom de. Og så sist, men ikke minst, altså hvilke muligheter finnes der for å endre på rammebetingelsene dersom de har negative HMS-konsekvenser? Altså hvor dialogorientert er operatøren? For det vi ser i vår oppfølging er at kravene i de ulike kontraktene er ganske like på tvers av ulike operatører, men det er ganske stor forskjell i hvordan disse kravene følges opp. Altså kontraktsoppfølgingen varierer ganske mye mellom ulike operatører. Og vi har også sett at det er veldig viktig at det er rom for dialog, at det er rom for entreprenør til å gi beskjed dersom rammebetingelsene får negative konsekvenser for HVS. Og det er veldig viktig da at operatøren er dialogorientert. Dette er et risikobilde for rammebetingelser som vi bruker i dag, og er noen eksempler på noen forhold som vi mener har betydning. Altså vi ser på det i det overordnede bildet at vi har endringer i oljepris, vi har en pandemi, vi har en skattepakke som fører til høyere aktivitet, vi har senfaseproduksjon på mange felt, og vi vet at senfaseproduksjon stiller enda større krav til effektivisering og innsparinger i driften. Og så har vi ikke minst en grønn omstilling som vi vet påvirker næringen i veldig stor grad. Som følge av dette så får en et stort behov i næringen for effektivisering og innsparinger, og det er et stort press på kostnader. Konsekvenser av dette som vi har sett i vår oppfølging er at en for det første får mer aktivitetsstyring og høyere krav til fleksibilitet i bemanningen. Altså det vil si at for eksempel innenfor vedlikehold så organiserer en det gjennom kampanjer. Men for leverandørene så betyr det veldig ofte at de må stille med ganske mye personell på kort varsel, ofte på kort varsel. Vi ser nye
tilknytningsformer som en, i stor grad som en følge av det. Altså for eksempel økt bruk av innleie. Vi ser nye kontraktsmodeller og kompensasjonsformat og insentiver. For eksempel så har en det som heter fullintegrerte borekontrakter, vi har alliansekontrakter. Felles for disse kontraktsformene er at det er mye større grad av samarbeid mellom de ulike leverandørene. Og det er også ofte krav til at en skal kunne overlappe hverandre på arbeidsoppgaver. At en skal kunne, at en entreprenør skal kunne gjøre arbeidsoppgaver som tidligere ble gjort av en annen. Selvfølgelig så blir jo krysstrening og opplæring i nye arbeidsoppgaver en viktig del av disse. Gjennom denne formen så kan en blant annet redusere bemanningen offshore. Vi ser mer konkurranseutsetting av enkeltoppdrag. Vi ser mer fastpris, for eksempel innen ISO. Og vi ser også, altså, og det kjenner jo alle til, vi ser at det er økte krav til bemanningsreduksjoner. Blant annet gjennom digitalisering, flerfaglighet og nye samarbeidsformer som jeg var inne på. Alle disse endringene i rammebetingelsene, de påvirker jo stor ulykke- og arbeidsmiljørisiko på ulike måter. Og de kan også påvirke positivt, selvfølgelig. Da skal jeg til slutt si litt om noen konkrete observasjoner vi har gjort i vår tilsynsoppfølging med dette som ett av temaene vi har hatt. Først litt om ISO og VOM-entreprenørene. Og her går jeg inn rett og slett litt sånn punktvis på hva vi har konkret skrevet i rapporter, altså i tilsyn, enten som avvik eller forbedringspunkt, eller som en observasjon. For det første så har vi sett at det er en svak forankring og involvering av entreprenørs vernetjeneste, av og til som følger av at disse gruppene ikke er fast på innretningen, men flytter rundt omkring. Og da blir det selvfølgelig mer utfordrende å involvere vernetjenesten til entreprenør når de ikke er fast på ett sted. Vi har sett i noen tilsyn at målsettinger og måleverktøyer, altså KPI-er, knyttet til fastpris eller enhetspris. Og det vil jo si altså for eksempel da at en får betalt etter kubikkstillas eller kvadratmeter overflatebehandlet overflate. At disse kompensasjonsformatene ikke var tilstrekkelig grad konsekvensvurdert med hensyn til økt risiko. Altså at presset på tempo ble for høyt. Det er vel det, så det er egentlig som ligger i det. Men vi har også sett at det kan være utfordringer knyttet til å overholde tidsbegrensninger på visse arbeidsoperasjoner. Fordi at i situasjoner der entreprenøren står i fare for å tape penger eller ikke tjene penger. Da kan en få økt press på framdrift. Og med det som følger i noen tilfeller som har sett at en ikke overholder de tidsbegrensningene som er satt inn, for eksempel på grunn av støy. Og så har vi sett at det var svakheter knyttet til vurdering av HMS-konsekvenser av rammebetingelser som introduseres eller påvirkes av høy aktivitetsperioder. For det er jo ofte perioder der det skjer veldig mange ting på en gang. Og krever ganske god koordinering av de ulike aktivitetene som ulike entreprenørgrupper skal utføre. Og så har vi sett også at HMS-konsekvenser har stor grad av uforutsigbarhet og økt mobilitet, altså personer jobber ikke fast på innretning, var ikke i tilstrekkelig grad vurdert eller fulgt opp, både med hensyn til psykosocial risiko og med hensyn til kompetanse, at den hadde ikke sikret i tilstrekkelig grad at de som da kom ut på de ulike kampanjene for eksempel, hadde tilstrekkelig kompetanse. Det var utfordringer knyttet til risikoidentifikasjon, og gjennomføring av vedlikehold. Når det gjelder forpleiningen, så har vi jo fulgt opp forpleiningen i mange år. Og det vi har sett i tilsyn helt konkret der, det er for det første at det er indikasjoner på at bemanningen er for lav. Og for eksempel så høyt sykefravær en sånn indikasjon på det, men det er også selvfølgelig sett i sammenheng med andre forhold. Forutsetningene for bemanningsreduksjoner er ikke et sted. Altså for eksempel så kan det være forutsetninger som ligger i at en skal gjøre renholdet på en ny og mer effektiv måte.
men dette blir ikke gjort, samtidig som bemanningen allikevel reduseres. Vi har sett at det er mangelfullt beslutningsgrunnlag for bemanningsfastsettelse, og vi har sett at det er mangelfull informasjon og medvirkning i forbindelse med bemanningsreduksjoner, og at dette fører til ganske stor usikkerhet og frustrasjon blant de forpleningsansatte. Når det gjelder boring og brønn, og dette er den siste, så har vi noen observasjoner der også, som har gjort oss i tilsyn. Det første går ut på at prinsipper for kostnadsfordeling mellom operatør og entreprenør, når det gjelder vedlikehold og modifikasjoner i boreområdet, får negative HMS-konsekvenser uten at dette har blitt fulgt opp. Altså, i dette ligger det at det kan pågå diskusjoner på hvem som skal ta kostnadene når sikkerhetskritisk utstyr skal vedlikeholdes. I noen tilfeller er kontrakten organisert sånn at det er operatøren som tar kostnadene med en fullstendig utskifting av et utstyr, mens det er entreprenøren som tar kostnadene når det skal gjøres mindre modifikasjoner på det utstyret, eller vedlikeholdet av det. Og det får konsekvenser av at en da er uenig om hvem som skal ta kostnadene. I dette tilfellet så ble det utsatt i veldig, veldig mange år. Vi har sett at det er for stort fokus på fremdrift og tempo og KPI-er innenfor boring i noen tilfeller. Det får vi tilbakemelding om ganske mange steder. Dette henger jo sammen med at en har kompensasjonsformat og bonusordninger som ensidig vektlegger fremdrift. Og en har bekymring knyttet til bemanningsreduksjoner i de nye kontraktene innenfor boring og brønn. Er premissene for bemanningsreduksjonene til stede? Ofte er et viktig premiss økt digitalisering. Og så sist, men ikke minst, så har vi sett at roller og ansvar i nye kontraktsformer ikke er tilstrekkelig definert.